sende bildet momentant. Før så måtte du både fremkalle og alt. Nå må du swipe inn, Leo. Kommer til å bli en del. Sånn ja! Jeg vinner igjen, vet du. Min er... Det er litt, det var pøsene. Min is er noe slutt. Her er det ikke. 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 Nei, jeg kjørte. Kjørte bilen. Jeg var redd for at du skulle få vann der, eller? Hæ? Jeg var redd for å drukne i bilen, eller? Nei. Fiskebilder i det hele tatt da? Ikke nå. Den er lilla, jo. Nei, den var like stor som min. Skal du rope på han der? Nei, ikke knurre på meg. Ja, så er det ikke noe. Signe! Det er årets stamfiskesesong som starter i dag med juniorfiskere. Det er kun juniorer som har lov til å fiske i dag. Litt for rekrutteringssakens skyld, og så men hovedpoeng er jo da å få stamfisk til klekking. Dette her er stamfiske for barn. Hvor mange er det dere har med her i dag? I dag er det ca. 35 ungdommer, barn og ungdommer som har møtt opp. Det er både medlemmer og ikke medlemmer. Dette er et tilbud til barn og ungdom i regionen som vil prøve seg på stamfisk og laks. Ja. Dette er kanskje viktig for å sikre en rekruttering til elva også, at det ikke blir bare gamle gubber etter hvert? Det er litt av poenget at ungdom nå har en fortredsrett til å fiske i dag, og at ungdom skal få litt glød til å fiske laks og ha et lite forhold til det med å få nye generasjoner laks. Ja. Dere er jo avhengig av å få opp en god del laks for å få stryker, sånn at det blir nye laksegenerasjoner. Kan du si noe om hvor mye dere tar opp i løpet av disse helgene her? Ja, målet er å få 80 liter rogn. Det er rundt regnet en 80-100 hunnfisk, og tilsvarende like mange hannfisk. Ja, vel. Da er vi målet for opp til hva vi skal. Hvor mange tusen smolt og fisk ut i elva igjen blir det? Nei, det, for å være helt ærlig så har jeg ikke tallet på det, men det er mange titusener yngler og smolt, ja. Og det er helt nødvendig for å bevare villaksstammen her i Drammenselva? På grunn av gyro, dactylus, salarisproblematikken så er det helt nødvendig, ja. Ja. Ellers i sesongen, kan du si litt om laksefiske som har vært i år? Ja, det begynte fantastisk bra med veldig mye stor laks og mye laks tidlig i sesongen. Mm. Så ble det litt mindre oppgang utover sommeren, så tok det seg litt opp igjen, så summa summarum så ble det en rimelig bra sesong. Ja. Vet du, har du noe tall på hvor mange tonn det er blitt? Ja, cirka 10 tonn. Cirka 10 tonn. På Nesja Hellefoss, noen tonn på oversiden. Så dette er en jevnt over grei sesong da? Rett og slett en middels pluss sesong, tenker jeg. Ja.